Fritjof forma fiskepinnefigurer for farmor. Fritjof forma fiskepinnefrosker, fiskepinnefugler, fiskepinnefioler, fiskepinnefisker, fiskepinnefagotter, fiskepinnefelger, fiskepinnefiken, fiskepinnefenderer, fiskepinnefjertforsterkerer, fiskepinnefrø, fiskepinnefordfiestas, fiskepinnefrøken frydfigurer. Fritjof! Form fiskepinnefigurerne fint, Fritjof! Formante farmor. Fillete figurer får farmor fly forbanna, Fritjof! Fritjof forsto. Figurerne framstår flotte, farmor, fniste Fritjof fornøyd. Fritjof forma fiskepinnefløtepuser, fiskepinneflymaskiner, fiskepinneforhøstrer, fiolette fiskepinneforgasserer, fiskepinneflisgenserer, fiskepinneformel 1-kjører, fiskepinnefastfoodforbrukerer, fiskepinnefilosofer, fiskepinnefoster, førkristelige fiskepinnefyrvokterer. Få flere fiskepinner, farmor! Forlangte Fritjof. Fritjof fortsatte figurforminga. Fritjof forma fiskepinnefrikadeller, fiskepinnefarmasøyter, fiskepinneflass, fiskepinnefrimerker, fiskepinnefjærmadrasser, fiskepinnefrans Ferdinand coverartister, fiskepinnefalloser, fiskepinnefjøler, fiskepinnefredforskerer, fiskepinnefifarao forbi farmora i furua, fiskepinnefiltstenger.